Den videoen her blir litt annerledes. Jeg skal snakke litt om ting som jeg har tenkt på lenge. De som vet, så har jeg drevet med YouTube siden. Ja, jeg har opprettet kanalen her når jeg gikk i 5. klassen i sånn 2015 eller noe sånt. 2015 så opprettet jeg den kanalen her i sommer her. Så har jeg tatt den kanalen en del år nå. Men jeg sånn fullt jeg satser på YouTube må bli vel sånn 18. klasse. Men jeg begynte å vlogge sånn jevnlig og mye da. Et år senere da vil si da i 9. klasse, da var jeg litt om 14 år. Og det siste har jeg lurt på, vil jeg drive med YouTube fortsatt eller ikke? Selv om jeg elsker å dokumentere hverdagen min og sånn, dokumenterer mye på TikTok og på Insta her på YouTube. Jeg vlogget mer på min privlogg på Snapchat før, men den har dødd litt, holdt seg på seg. Men egentlig fordi jeg har vært litt mer aktiv på Instagram og sånt. Og jeg har sett på statistikken min og views og sånn. Jeg bryr meg ikke om views eller sånn, men jeg ser at folk liker best vlogger. Sånn vlogstar-videoer enn sit-down-videoer. Så i en måned nå så har jeg tatt det jævlig masse valget om skal jeg lage sit-down-videoer, eller skal jeg lage vlogger? Det er liksom... Og for hvert fall, jeg synes ikke noe gøy lenger å lage sit-down-videoer. Jeg føler det er noe jeg vil lage sit-down-videoer, for eksempel. At jeg snakker om min psykisk helse, eller om min psykisk sykdom. Så jeg vet liksom ikke det, men jeg har tenkt nå i en måned om at jeg skal slutte med drøm, ikke med YouTube-videoer, da vi ser folk tror det, men med sit-down-videoer. Så jeg skal da fokusere mest da på vlogger. Det kommer noen sit-down-videoer, men veldig det kommer mer vlogger, som sagt. Og jeg synes egentlig det er dør kjedelig, sånn skikkelig kjedelig å reagere sit-down-videoer. Det er bedre å reagere vlogger også. Og som dere har sett i det siste, så har jeg filmet en vlogg i det siste, og tenker at det kommer flere vlogger fremover. Når jeg poster videoen her, så er vi sannsynlig på en onsdag eller noe sånt, eller på en torsdag. Og neste uke så reiser jeg, om en uke eller noe sånt, så skal jeg reise. Og jeg kommer å lage en reisevlogg på denne videoen, og sånne ting. Men før det så kommer noen andre vlogger, sånn at dere vet. Jeg håper dere forstår hva det er min, jeg driver med også. Jeg var med et hemmelig prosjekt, altså jeg hadde lurt på veldig, ja, jeg drev med litt, kanskje et prosjekt som stakk, kanskje skjer i april, om en måned, liksom. Og det er derfor det ikke er i dag en liten favorittvideo, fordi jeg var med til å ikke lage mer. Ja, jeg kommer med, hvis jeg sier at jeg liker produkt, så kommer jeg å si det, liksom. Og jeg har laget altså en Q&A-vlog i to dager nå, som kommer da i løpet av de siste dagene nå. Jeg tror det, ja, det startet neste uke eller noe sånt. Så det var egentlig det jeg skulle si. Det var kanskje litt en kort video, men jeg håper dere forstår. Og kommenter under hva dere vil si med vlogger, og det er liksom litt nærmest. Jeg vil liksom ha litt humor i vloggen mine. Jeg vil liksom ikke si det som har skjedd i verden om Ukraina eller noe, fordi jeg tror mange har hørt og er lei av det der. Hva synes du? Mange er lei av det der og de greiene der. Jeg har snakket litt om det i en vlogg, en Q&A-vlogg. Sånn at dere vet det som kommer da, men sannsynligvis neste uke. Så jeg håper litt i videoen, ta stort tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen, og så er det for litt sånn kort video, men det var litt live update. Vi vil snakke om hva som skjer med kanalen min fremover. Så ha det.